Og så skal vi nesten fortsette I samme stil som vi gjorde si med Los Lobos. Det her Gypsy Kings. Er ikke det rart å ha Gypsy Kings og La Bamba rett etter hverandre? Ja, det helt... Men skal, vi må sende det til musikkprodusentene, for det går ikke an å ha det. Jeg er liksom... Ja, det var litt... Sør-Amerika spesielt. Så minner vi da om det selvfølgelig at du må bruke redningsvest, spesielt I åpne båter og når du oppholder deg på dekk. Nei. Velkommen til samba-programmet Reiseradion. Det går ikke, for vi kan ikke, starte med tre latino-låter. Nei, den Guinness-rekorden det et spansk program som innehar, og vi skal heller ta oss litt grann til vårt eget land. Ja, Wenche Knudsen, her Chillis, 'cause I love you. Dette Marte Stokstad og Knut Folkstad I studio for Reiseradion. Ja, det modig gjort. Det går ikke. Nei. Men du vet at det ble gjort med spøk? Hæ? Det ble gjort med, på spøk. Det la det på. Ja, det veldig gøy. Det ble gøy. Nei.